det, altså, jeg skal love deg, det er ikke en instans som ikke kikker på hva jeg holder på med. Tror du liksom når regjeringsmektigste embedsfolk sier at hvis ikke du gjør sånn utvidstilling, skal vi revkjøre det og sørge for at staten ikke vil ha mer med det å gjøre og bruke alle midler kan for å ødelegge. Hvem gjør det? Den mektigste embedsmannen som i Norge i forhandlingene nå siste tiden. Fy faen. Han ga meg en liste på 9 punkter.